Da langhvalsesongen startet, beveget ekspedisjonen seg lenger syd på jakt etter blåhval og finnhval. For en sarpunteknologi og oppfinnelsen etter første verdenskrig av opphalingsslippen, som også ble gjort av nordmann Petter Sørli, gjorde hvalfangsten mer industriell og effektiv. Mange aktører tok del i fangsten, især etter andre verdenskrigen, og fangsten truet reelt med utryddelse av langhvalen og især blåhvalen, nest største av dem alle. Blåhvalen kan bli over 30 meter lang og godt over 100 tonn tung. Derfor var det ikke mange blåhval som ble skutt av Norhval-ekspedisjonen i 1956-57 sesongen. Den største målte, så vidt jeg husker, 93 fot. Finnhval, som er nesten like stor som blåhval, skjøt vi imidlertid mange av.